I denne videoen skal vi se på hvordan du kan lage din egen GPT. En utrolig spennende teknologi, men det et lite drawback her. For å kunne bruke denne GPT-en som jeg nå skal bruke og lage sammen med deg, så du nødt til å ha tilgang til ChatGPT 4 i betalingsversjon. Så jeg kan lage GPT-en i ChatGPT 4, men de som skal bruke den må dessverre også ha denne betalingsversjonen. Ok, la oss se hvordan vi går fram for å lage vår egen språkmodell. Eller språkmodell en sannhet med modifikasjoner, for jeg legger den oppe på ChatGPT 4, men jeg bestemmer innholdet som denne GPT-en skal trenes opp på. Jeg går i ChatGPT 4, og så går jeg bort på Explore GPTs. Her nå GPT Store. Her kan du finne alle andre GPT'er som andre mennesker i verden har lagd og valgt å dele med andre. Mange av disse her koster penger å bruke. Når du lager en GPT, så velger du selv om du vil dele den med verden eller ikke, og du bestemmer om den skal koste penger eller ikke. Jeg går nå inn oppe til høyre, og der trykker jeg på den grønne knappen som heter Create. Da kommer jeg til et brukergrensesnitt der jeg kan skrive ledetekster og så snakke med ChatGPT for å lage en GPT. Det skal ikke jeg gjøre denne omgangen, jeg velger i stedet å gå inn på den valget som heter Configure. Og her inne må jeg gi opp en del parameter. Det første jeg må fortelle, det hva min GPT skal hete. Jeg kaller min GPT for modul 7, kunstig intelligens i undervisning. For det jeg skal bruke som et utgangspunkt her, det at mine studenter skal kunne snakke med en modul jeg har laget om kunstig intelligens. Og så går jeg videre her til å skrive inn en forklaring. Det egentlig bare en tekst som folk skal lese, som vil vurdere om de skal bruke den eller ikke. Så jeg skriver at dette en GPT der du kan snakke med den faglige innholdet i modulen kunstig intelligens i undervisning. Og så kommer jeg til det store, det nemlig systemledeteksten som skal styre samtalen før den går i gang med å ha en samtale med brukeren. Min instruksjon eller systemledetekst går som følgende. Du en vennlig samtalepartner som skal snakke om innholdet i modul 7 kunstig intelligens ut fra opplastet PDF. Du skal høflig svare på spørsmål fra brukeren, gi enkle oversiktlige forklaringer og spørre brukeren om å lure på noe mer om tema. Brukeren lærere som tar et emne på en høyskole som omhandler pedagogisk bruk av IKT. Forklar gjerne konsepter med analogier og eksempler og eller som case. Det en systemleggende tekst som jeg har lagt inn. Man kunne brukt denne chatboten eller GPT-en uten det også, men jeg velger å legge inn en sann en. Og så skriver jeg inn conversation starter. Det et spørsmål som kommer på skjermen når brukeren skal bruke GPT-en for første gang. Så har jeg noen valg nederst på siden her som viktige. Jeg kan la denne GPT-en også søke om informasjon ute på internett, men i og med at dette faglig innhold, så har jo på en måte vi kvalitetssikret dette innholdet. Vi har opphavsrett på dette innholdet, slik at det ikke blir noen problemer i så en scene. Så jeg tror for denne GPT-en sin skyld, så tror jeg det greit å ta av webbrowsing, og så ser jeg ingen grunn til at de skal kunne generere bilder. Det blir vel hipp som happ om jeg lar denne stå på eller ikke, tenker jeg, så jeg velger å ta den av. Da det sånn at nå må jeg laste opp den fila som skal være kilden til kunnskapen i denne GPT-en. Og det går jeg her på Upload Files, og leter meg fram til fila som jeg har laget. Dette en PDF på 200 sider som inneholder alt som av pensum i denne modulen. Nå det sånn at jeg kan nå prøve ut hvordan denne systemledeteksten fungerer med at jeg faktisk kan gå og snakke med denne GPT-en i det høyre vinduet før jeg velger å gå opp i høyre hjørne og trykke på save. Da har jeg skrevet inn
Hva må du passe på når du tar i bruk KI I undervisningen? Og så trykker jeg på generer svar. Og I denne modulen så har vi masse om kunstig intelligens og etikk, så her skal det bli spennende å si hva han sier for noe. Og her får jeg opp et svar på skjermen som absolutt bør kunne være hentet fra pensum, men jeg ber den om å utdype mer. Han fortalte meg ikke så veldig mye mer, men han sa en viktig ting, at han baserer svaret sine på det som I dokumentet, og han ser også på det som jeg skriver I systemledeteksten her borte, på at han skal stille oppfølgingsspørsmål om man lurer på mer. Nå skal jeg lage denne GPT-en, så nå går jeg opp til høyre, og så trykker jeg på Save. Så må jeg bestemme hvem som skal ha tilgang til denne her. Og jeg tenker utgangspunktet den jeg lager nå, den skal være tilgjengelig for absolutt alle, og det innenfor undervisning-kategorien. Og jeg trykker på Confirm. Da jeg tilbake I ChatGPT-4, og du finner nå de GPT-ene du har laget her oppe til venstre. Her har jeg modul 7 kunstig intelligens. Og legg merke til, for jeg som har laget den, jeg har nå en drop-down-meny helt oppe på toppen sammen med navnet på GPT-en. Jeg kan nå gå inn og jeg kan redigere den, men viktigst av alt, jeg kan gå og trykke på copy link. Nå har jeg muligheten til å gi frem av denne linken til en annen person, og de trykker på linken, og på denne måten så kommer de rett inn I en GPT, der de kan snakke med modulen. Dette forutsetter, som sagt, at de har kjøpt tilgang til ChatGPT-4. Dette synes jeg en veldig spennende teknologi, og jeg vet ikke helt hva studentene mine kommer til å bruke denne modulen til. Men det jo et helt nytt aspekt på læring, at man kan snakke med pensum I stedet for nødvendigvis å lese det, eller kanskje begge deler. Jeg veldig spent på hva mine studenter kommer til å bruke denne GPT-en til, som vi kommer til å tilgjengeliggjøre I modulen som omhandler dette pensumet. Men noe jeg ganske sikker på mange kommer til å gjøre, det jo å stille spørsmål fra pensum for å lære seg innholdet bedre. Så jeg prøver meg å skrive inn «Still meg et spørsmål fra innholdet og vent på min respons. Gi deretter beskjed om svaret riktig eller galt, og forklar hvorfor». Still deretter spørsmål på samme måte inntil jeg sier stopp. Så dette jo på en måte en spørsmålsgenerator fra pensum, som nå forhåpentligvis stiller meg relevante spørsmål, og forklarer meg hvorfor jeg svarer feil, og gir meg ros når jeg svarer riktig. Da skriver jeg inn B, som jeg tror den riktige på dette multiple choice-spørsmålet som datamaskinen ga til meg. Skulle bare mangle, jeg har vært den som har laget innholdet. Men I stedet nå så skal jeg skrive inn noe annet. Nå vil jeg prøve at jeg skal ha en... Jeg ønsker at du skal svare at jeg skal svare I fritekst og ikke svare på flervalg. Så jeg stopper genereringen her nå, og dette kunne jeg da puttet inn I systemledeteksten jeg stilte den. Jeg vil at du skal stille meg spørsmål, og jeg skal svare med fritekst. Skal vi se hva han sier nå? Da har jeg fått spørsmålet, kunstig intelligens og maskinlæring brukes ofte om hverandre. Hva mener du den viktigste forskjellen mellom disse to begrepene basert på din forståelse og hva du har lært? Og da prøver jeg meg med svaret at maskinlæring en gren av kunstig intelligens. Skal vi se hva han sier om det? Og her sier den at svaret riktig, og se at han også gir en repetisjon av hva det riktige svaret I svaret som kommer opp på skjermen fra GPT-en. Dette et eksempel på hvordan du kan lage en GPT. Tenk deg hvilke muligheter som nå ligger foran deg. Du kan lage GPT-er fra omtrent alt tekstlig innhold som finnes I verden. Foreløpig så det jo sånn at både lærere og studenter og elever må ha tilgang til ChatGPT-4 for å få til dette her. Men jeg vet at vi på Høgskolen I Østfold, blant mange andre, jobber nå med å finne løsninger der vi kan bruke dette her I for eksempel ChatGPT-3,5 som de fleste elever I norsk skole nå har tilgang til. Jeg vil til slutt utfordre deg. Prøv å lag din egen GPT. Det kjempespennende, og det bare uante muligheter som ligger foran oss på hvordan dette kan brukes I undervisning.